Ой-яй, хар алдри варти норги. Сан сильвиз вильяй, хели ритифу, мюлихет тил, урайдит. Men I are stolt over at vi eksporterer vår viner til Norge. Dette betyr mye for oss. Spesielt at Russland utestengt moldavske viner fra sitt marked. Selvfølgelig var dette ikke politisk motivert. Både min far og bestefar laget vin. Vi har laget vin i Purkar siden 1867. Hopper at dere, nordmenn, vil like våre viner. Dette viktig for oss. Dette viktig for Moldova. Takk, Norge. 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 Takk, Norge.